yapmak için yok. Bir altın hanire. Ne in a Blu-ray filmleri ne DVD. Bir artil bil spulveska özel gece sigaretler, tinliler, goodies, chips, Coca-Cola, lesk. Og så har vi korv. Du kan kjøpe korv med brød, sigaretter, snus. Det den vi har. Vi har ikke mer enn det. Det bare det vi har her inne. Det finnes inget annet. Ja, om du skal ha noe annet, så får du åke til Vannevå eller Jönköping. Sånn er det. Så er det så. Du er det så. Nei, nå begynner jeg å bli trøtt på deg. Jeg ligger snart på luren om du fortsetter. Nei, hei då.